damer og herrer, topp 100 rewards her i gang i FIFA 20, oh la la. Du skal legge inn en like her og nå om du har lyst på mer topp 100 rewards i fremtiden. Nå skal jeg være litt spinnvill og faktisk spørre, kan vi klare 1000 likes? Og jeg kan garantere at det er mer topp 100 rewards i fremtiden. Dette er tida på året hvorav torsdager er favorittdagen, for da er det nemlig rewardsdag. Og om du enda ikke har fått av FIFA 20, min venn, så har du muligheten til å vinne en kopi av meg, signert, om du ønsker det. Det eneste du trenger å gjøre er veldig enkelt. Du trenger å abonnere på Johans, som jeg antar du gjør enda. Om du ikke har gjort det, så abonner. Da i forrige video at om vi klarer 15.000 i løpet av oktober, så kommer jeg til å være med på noe skikkelig ille. Dere er klin gærne, og vi er ikke langt ifra. Det siste du trenger å gjøre for å bli med i konkurransen er å følge meg på Instagram. Der er det et innlegg her og nå som er ute og løper. Der er det egentlig bare å kommentere det og følge meg på Insta. Om du har gjort de to tingene der, så er du med i trekningen av FIFA 20. Enten har du det selv, enten har du det ikke selv. Du kan gi deg julegave, bursdagsgave, hva som helst. Men nå har vi snakket for mye, nå må vi hoppe i rewardsa, nå skal vi packe noe bra. Så med det, kjør på. Så før vi går over til topp 100 rewardsa, så skal vi åpne mine, det er jo alltid stas det også. Først henter vi Division Rivals pakkene våre. Jeg er i andre divisjon, fortsatt og piker opp mot den første divisjon straks. Tar alternativ 2, rang 3, det er ganske bra, da får du en 50-kopppakke og en prima elektronisk spillepakke, så det er ganske gode packs det, med å ikke spille alt for mye. Og så inkasserer vi FUT Champions, og de som følger meg på Twitter, om du ønsker å følge meg på Twitter, så er det navnet mitt her, følg meg på Twitter, da kunne dere se at jeg gikk på total snørra, siste to kampene mine. Jeg var 26-2, en seier trengte jeg, for å få Elite 1 og bli verified. Johans tappte 2-1 mot et superlag, og tappte på straffekonk i siste matchen. Så det er det. Så, sympati, det ønsker jeg. Takk for det. Så, Elite 2, det får holde 100k, 100k-pakke, 1 premium team mot Vik-pakke, og 3 player picks. Du starter i midten. Come on. Får jeg se, da. Ja, come on! Deilig! Yes, come on! Ja, det er første gang noensinne jeg kan være fornøyd med en sånn spiller. Men, så det er tidlig på året, og Bergvin, han tar jeg gledelig imot. Dette er en god supersub, men også min damer herrer. Han har vært sånn ca. 50k as we speak i skrivende stund. Men han her, det er supersub-materialet, så det synger etter for min del. Bergvin, herlig, god start. Ok, vi går til høyre. Får dieballa da. Ok, vi får Verratti også, come on da! Kjør da, men vi får også Adama Traore, som jeg synes er ganske interessant. Jeg synes han er kjempeinteressant. Han har en sånn enorm bra pace, men han suger jo så bajs med å skyte. Åh, det er altså egentlig en ganske vanskelig valg. Skal jeg kjøre ratingen min med Ratti, 87? Eller skal jeg kjøre en spiller som jeg har litt lyst på med Adama Traore? Come on da, det her er et dilemma. Så tenker jeg at jeg kjører Verratti. Verratti kommer til å gjøre mye i en SPC. Så, til nå har vi fått Verratti og Bergvin. Det vil bety at mest sannsynlig så er det her boys. Men om det er boys, så kan jeg gjerne ta imot Theo Hernandez, og da er jeg veldig, veldig fornøyd. Ok, skal vi åpne? Da gjør vi det. Ja, ja, altså, jeg kåla det, bro. Jeg kåla det, ass. Altså, det her blir ikke bra helt til venstre. Det er bare et weed, det. Det bygger seg opp en stigende rekkefølge. Så her tenker jeg Wesley fra Aston Villa, det er greit det. Blir jo kastet inn første anledning i en SPC. Ok, vi har 4 pakker foran oss. Vi har en sjelden elektrisk spillepakke, vi har en 50k-pakke, og vi har en 100k-pakke. Og så har vi også den premium-team-pakken, men den åpner jeg ikke, rett og slett. Så, vi starter med sjelden elektrisk spillepakke. Kom igjen da. Gi oss en bra start nå for Champions. Melolelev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 l
de er sånn, jeg er så svårt avhengig av å få en walkout. Den her går satan i gata, den her går raskt, den her også jo. Oh my friend, nei, nei, nei. Men ok, vi har en sjanse til, vi har 100 på pakken. Come on, let's go. Oh, den grinden her, for ingenting, kom igjen da. Kom igjen, kom igjen. Den går sent, det, kom igjen, kom igjen. Kom igjen, det er walkout. Det er Brasil, vær så snill! Jeg er så moralis. Men jeg har fått walkout, og mer kan jeg ikke be om. Jeg hadde vært lynings om jeg ikke hadde fått walkout. Det kan være mer i bakken. Det kan være mer i bakken. Det kan være en dobbelt walkout, ja da! Ja da! Det er Piqué og Ederson. Den er fin. Og Saint-Maximin, eller hva det heter for noe. Og
Gabriel Jesus. Ok, det her er jo en kjempebra 100-gårdpakke. Come on. Sander Bergo, jo. Bror. Ok, øyeblikket har tatt meg. Jeg har lyst til å åpne Premium Team of the Week-pakken, men likevel, ja. Tre informs. Gi oss en Diabola, og vi har skjedd masse coins. Gi meg alle andre å gå med, så jeg blir også fornøyd. Uansett, vi åpner den. Kom igjen. Ja, jeg kunne ikke mot for suge. Det suger bare tro på meg en gang. Kom igjen. Vi åpner. Den går sent. Det er walkout! Come on! Frans! Kvota jo! Plea! No! 84 rate av Plea da, dere. Det betyr at vi ikke kan få noe særlig bra etterpå. Bergevin eventuelt. Å fy faen. Å herregud, jeg angrer som bare det nå. Jeg skulle ikke ha gjort det. Med popo! Og med ny sesong så betyr det at jeg og min, blant annet da kompis, Sondre Virrevirrevava Voktor, er her. Hei, Sondre! Vent. Virrevirrevaktor, hva er det jeg har hørt? Virrevirrevaktor, hvor? Åh, ok. Jeg er der, ja. Jeg liker på sånn kommentatoren på Palmesus som kalt meg der. Det var Sondre Virrevaktor, det. Her har vi laget til Sondre Voktor, og det er ikke så ille dumt det første uken av FIFA. En liten rolig Paddy Vieira, en Messi, en Mbappers, en Neymars, en Golo Canteros. Altså, det er et gjennomført lag fra bunnen og til topp. Det eneste jeg tipper Voktor er meget lei av er den karen her, Ousmane Dembélé. Kan du bekrefte det? Riktig. Ousmane Dembélé skal ut. Den er god. Klart alle fra Sondre og Virrevirre Voktor. Uansett, vi går helt til venstre, for det pleier ofte å være dårligst. Come on. Jeg vil ha en Adama. Jeg tar en Adama, liksom. Jeg vil ha en Adama. Jeg vil ha en Adama Traore. Åh, den er kul, ass. Ok, deretter midten, Adama Traore. God start, vi får se det. Plea. Verratti. Ok. Marco Verratti, rating. Bra SPC-fur, det her, Voktor. Og så til høyre, gi meg en Dybala nå, da. Så er det stigende rekkefølge. Ok, Semedo. Ganske grei playpicks det vokte ut for at det var ganske mye trash. Nei, ja, solid. Gi meg Tarkas 4. Oi, vi er der, 4? Ja. Ja, men greit. Ja, første gang så er det 4. Oi. Dette kan jo bare gå en vei, folkens. Dette kan gå raka veien oppover. Uansett, vi har 6 pakker vi skal åpne. Skal du åpne 10 og 10 pakker det, eller? Hvorfor ikke? Ja, hvorfor ikke? Å, herregud, en bransjepakke. Takk. Trash. Oi. Ok, vi har 7 pakker faktisk vi skal åpne. Åh, den jækla guldkontrakten. Vi har 6 pakker vi skal åpne. Ok, vi har 6 pakker vi skal åpne. Eller egentlig 4, for det er megapakkene. Det er ikke en pakke, det er bare trash. Uansett, vi har 2 ultimatpakker. En primitiv tvigepakke og en 100-gårdpakke. Dette er tradable, så vi åpner først untradable med disse megapakkene. Det er bare å trykke, for vi kommer ikke til å få noe bra der. Ja, sånn, ja, det er sånn det er, megapakker. Gå fort som raka lyn. Fuck en dritt. Bare skip. Bort. Ok, megapakke nummer 2, bare bli ferdig med det. Den her kommer til å gå drit av rast, den her også. Ja, kødd, veldig. Ja, Bård, det er alt for mye, ja. Det er greia med deg, Spania. Jeg tar han, den her. Han er jo bra. Han koster jo 12 da. Ja, men du får ikke solgt den da. Nei, men hallo. Jeg sparer jeg 12 til en spesielle død, riktig. Sånn. Heldigvis ferdig med de møkkapakkene. Nå er det 4 pakker igjen. Det er 4 deilige pakker igjen. Vet du hva? Vi kjører først på en ultimatpakke. Så en 100-gårdpakke, tradable, og så tilbake til ultimatpakka. Det skal gjøre så bra. Er du klar for det? Vi går til høyre. Vi kjører. Come on. Dette er viktig, altså. Dette skal være walkout. Helt ærlig. Her skal walkout. Her skal gå så sent, den. Bra, den går sent. Walkout nå. Walkout da! Come on da! Neymar da! Nei! Ok, vi har walkout! Come on. Come on! Det er ikke sjukt da nå. 500 kroner. Bra. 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 Bra! Bra! The pack, come on. Få walkout, det er så viktig. Bare få den walkouten, så kan alt bare bære eller briste. Ok? Det går sent. Det er bra. Det er walkout. Det er walkout. Argentina. Argentina. Hvem er det? Jorginho.
Han må være verdt noe i NSPC i Premier League, ass. Husk å følge han på Twitch, det er viktig, for han skal... Han har lovt meg nå at han skal gønne på med Twitch. Om han ikke gjør det, så skal jeg fylle listen. Så, husk å følge Sondre Vokter på Twitch. Og sosiale medium ligger i beskrivelsen. Topp 100, og dere kan gjette hvem personen vi har klart det. Jo, Arkan Resøl! Arkan, du er nå for øyeblikket på landslagssamling, og jeg har fått den store æren av flott låten rewards. Er du klar? Selvfølgelig, let's go. Arkan har også begynt å streame på Twitch, så sørg for at du følger ham på Twitch med Arkan Arkoresul 7. Det må du gjøre akkurat nå. Om ikke du gjør det, så blir jeg sur. Det skulle jeg prøve å rime, men det funket ikke. Men uansett, følg Arkan på Twitch. 7-9-1, du skulle vært 30-0. Hvordan, hva skjedde for noe? Hva skjedde? Jo, disconnect i, var 21-0. Så... Arkan var 21-0. 21 seire, 0 tap, og så fikk en disconnect, som gjorde at han måtte bare grinde og vinne resten av sine 8 kamper. Det klarte han, som vanlig, for han heter Arkan Resul og er Norges beste FIFA-spiller. 78. plass i verden er du belønnet med, min venn, og det skal vi nå klare å gi noe bra ut av. 4 player picks, 1 ultimate timotikkpakke, som vil bety 11 informs, 200 kappakker, og 125 coins som kommer rett i banken. Fy flate her, Dyroa. Er du klar, Arkan? Er du klar? Let's go, let's go. Helt til høyre, let's go. Jorginho, ok, starter med Jorginho, vi tar den, Jorginho først ut, så går vi helt til venstre, der skal vi få Bergvin. Eller Verratti. Verratti. Eller Verratti. Ja, det tar vi SBC. Ok, 85-87 nice. Rate da, ok, få Dybala. Kom en Dybala. Og få en Dybala altså. Ok, Adama, bror. Greit. Det er en veldig sånn rask pågang her, men Arkan er på landslagssamling, så vi må gjøre det litt raskt. Ok, neste venstre, siste, come on. Bergvin, Åse Medo. Jeg har allerede sin... Nå har han venstrebekk, da. Ok, playpixa er så som så, det er egentlig ganske greit. 85-87, det er SPC-mat. Adama kan være monster å bytte inn, jeg tipper det. Og Bergvin, som er også en veldig, veldig god supersub, som jeg også er veldig, veldig glad for at jeg fikk. Greit, vi beholder de korta der, og så går vi videre til det som betyr veldig mye, nemlig packsa. Her skal vi pakke et icon, tro meg, vi skal gjøre det. Starte med den dårligste pakken, sjelden elektron spillepakke, bare bli ferdig med den. Det er spillepakke, kan være noe bra, kom igjen, gå sent da. Den går sent, den har ikke andre sånt. Ok, kom igjen. Det er ikke, nei. Det er boards, men det er bra i en pakken her. Å, oh, herregud. Zeko. Ja, curse med walkout, så ja. Ok, en boards i hvert fall, første pakken. Gå videre til 50-pakken. Her da, gå sent nå. La den tunnelen bare være så lang som overhovedet mulig. Det her, gå sent. Bra. Walkout, walkout, ja, walkout, walkout! Nei! Deutsch. Neuer. Nei, jeg vet ikke. Åh! Oh. Neuer. Neuer. Ja, come on, i 50k-pakket, den tar vi Arkan Resul. 60k, 60k for Manuel Neuer. Arkan i 50k-pakket, come on da, gi meg den da. Åja, jeg trodde det var 30k-ene, ok, da er jeg fornøyd. Ok, nå går vi over til de store gutta, 100k-packs. Det må være lang tunnel her, og helst et lys som blinker, nemlig walkout. Den går sent, det er ikke noe bra. Det er walkout, Arkan Resul, det er inform. Det er Jorginho. Icon? Nei, jeg holder ikke inn i jo. Hva? Dybala, Gomez, er det vi trenger nå. En argentiner. Men helst Dybala, come on da, come on da. Det er i hvert fall walkout, det er garantert. Om vi ikke har walkout her nå, da skal jeg legge opp livet, ass. Sånn, der ja. Walkout, come on, Argentina, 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 Argentina! Nei! Det er greit, da. Det var det. 170k, Arkan. 170k for Alejandro Gomez. Det er mer i pakken også. Gi meg, hva kan være verdt her? Gi meg en Semedo. Ja, gi meg en Semedo. Enda en Jorginho om playa. Men ok, 170k for Gomez. Kunne vært mye verre, Arkan. Det bare sier jeg, det kunne vært verre. Ok, med det er vi faktisk ferdige med dagens video. Husk å legge inn en like på videoen. Husk å følge Arkan, Sondre på Twitch. Husk å følge ham på Instagram. På grunn av at du kan vinne FIFA 20, så sørg for at du blir med deg konkurransen der. Med det, så takker jeg mine venner for at du fulgte med. Arkan, vi snakkes. Det er vi. Ha det bra. Lykke til på landslagssamlinga. Husk den også, en landslag. Takk, takk. Det er i dag, når den vinneren kommer ut. Fredag, TV 2. Arkan skal spille mot Spania. Følg med. Greit. Ha det bra. Tudelig, dudelig, du. Ha det. Shalabais. Wow.